Visste dere at det fantes en episode i evangeliene hvor Jesus ser ut til å få en slags spa-behandling? I hvert fall ifølge Judas. For på mandag i den stille uke så leser vi en del av Johannes evangeliet som tar for seg en hendelse hvor Jesus er på middag hos noen av sine nærmeste venner, Lazarus, Martha og Maria. Og Maria på et eller annet tidspunkt under den middagen bestemmer seg for å salve Jesu føtter med en meget kostbar nardusolje. Og vi kan spørre oss selv, hva var vitsen med det her spa-opplegget? Og det er jo nettopp det Judas, som på en måte er apostlenes kasserer, begynner å surmule over. Hvorfor kunne vi ikke solgt den oljen for å gi til de fattige? Hvorfor sløser vi bort det her, med andre ord? Men Judas stiller ikke de spørsmålene fordi han har noen spesiell omsorg for de fattige, men fordi han er oppslukt i sitt eget grådige begjær. Men Jesus tar Maria i forsvar og sier at det her faktisk er en del av hans gravferdsrituale. Det eneste andre stedet i Bibelen hvor man hører om en slik dyr nardusolje er i Salomos høysang, hvor kvinnen, som da representerer oss, uttrykker sin kjærlighet til Gud og sier noe sånt som «Liflig dufter min nardusolje så lenge kongen sitter ved bordet». Så kanskje i dag er den perfekte anledning til å reflektere litt over hvor generøse er vi egentlig ved Gud? Hvor mye tid setter vi av til ham i vår hverdag? Hvor mye krefter bruker vi på å kjenne ham bedre? Eller har vi en slags indre stemme i oss som på lik måte som Judas forteller oss at nei, men vi må bruke tid på masse andre ting. Men i realiteten så er det slik at vi bør alltid være klare til å sløse bort tid med Gud, og at ingenting av det egentlig er forgjeves.